everyone, if you just take a seat, please, for a couple of minutes. We have time to get photographs, okay? This has been Liverpool's dressing room since 1971. From then to now, a lot has not changed. Okay? Vi har ny juniortur med sportklubben. 50 voksne og barn har rest sammen en helg og opplevd Aston Villa. Vi har vært på omvisning, vi har spist sammen, og vi har hatt en kjempefin helg. Og nå står jeg sammen med en familie fra Alta, 70 grader nord, som har rest. Og nå er jeg så spent. Rune, du som har vært en sånn lidenskapelig Liverpool-fan hele ditt liv, hvordan har det vært å ha med hele familien på tur? Ja, det er kjekt å ha alle få lov å bli de rette røde og rette supporterne, så det har vært kjempebra å få hele familien med seg. Ja, nå tenkte kanskje et års tid, for vi har hørt det snakke om at det var juniortur for et års tid, og da har vi begynt å snakke om det. Og så har det ballet på seg, og så var det en overraskelse som en bursdagsgave til alle tre guttene, og da fant vi ut at da får vi hele familien på en bursdagstur for dem. Så det planla vi en stund, ja. Du, hva som har vært det artigste med å være i Liverpool en helg? At vi vant kampen mot Aston Villa. Forklart, hvordan var det å være på Anfield? Helt sykt, den var jo sykt stor. Mer enn det jeg hadde forestilt meg. Men kan du beskrive, hvordan er det å være på Anfield når det er kampdag? Helt sykt. Jeg kan ikke beskrive det engang. Men hva har kompisene dere sagt når dere skulle få lov å reise til Liverpool og se dem i levende livet i Liverpool? Hele gris. Alle vil ha bygave. Hva betyr det som mamma for å dele en så stor opplevelse som ungene dine har hatt nå som familie? Det var derfor jeg for, for å si det sånn. Det var ikke selve kampen som dro meg hit, men jeg ville være med når de opplevde det her. Så det har vært stort. Mm. Veldig bra opplegg. He proclaimed that I was Phil Gris Neal. Hvorfor har du valgt juniorturen når du og sønnen din klarer det? Jeg synes det er viktig for sønnens del, for da får man mer utbytte av hva som skjer. Det er fellesskap og for omvisningen og med omtalen fra Finn Mil, som jeg hadde hatt et par tur nå. Det er veldig god ord. Han prater så tydelig og fint at selv barna skjønner veldig godt hva han sier nå. Det synes jeg er viktig, du får en trygghet. I haven't got a long name, so it fits in there well, actually. Yeah, come on. Of course you can. Hva som har vært høydepunktet da? Hva har vært det beste? At Liverpool vant. Hvordan var det å være på Anfield? Det var en skikkelig kul. Det var god stemning der og sånn. Nei, det har vært helt kongerammer rundt det hele. Det har vært to turer i Liverpool, da. Bare med jenten. Det er pappaen sin, det, tenker jeg. Det har vært en opplevelse uten liv, altså. Det kribler i hele kroppen fremdeles. Det har gjort det hele tiden, rett og slett. Det har vært bare kjempekjekt. Hva synes du har vært det beste? Det er vanskelig egentlig å peke ut noe, men det måtte jo være at Liverpool vant 3-2. Det må vel være det beste. Men byen og alt, det har vært en kjempefin opplevelse som jeg kommer til å huske på bestandig.